Na, guten Morgen. Er det noen som har kommet seg over sjokket ennå? Det har ikke jeg. Jeg våkna i morgen og tenkte at det har bare vært en drøm. Men så leste jeg på Twitter. Den første tweeten jeg leste om Donald Trump var faktisk ganske morsom. Det var ei som skrev, det var deilig å våkne og oppdage at han ikke hadde vunnet i dag igjen. Det er jo selvfølgelig beint morsomt da. Godt at det er noen som prøver å ha litt humor oppi dette her. Den tredje verdenskrig har ikke startet ennå, men det har brutt ut veldig mye demonstrasjoner over hele statene i protest mot Donald Trump. Mot den jævelen som de selv valgte. Altså, jeg må jo få lov å bruke samme retorikk som Donald Trump. Så jævel, det er en passende betegnelse på den slags farenskap. Det er også typisk Donald Trump-retorikk. For at dette her er et kjempeproblem for statene, det er det ingen tvil om. Jeg tror det blir verre for statene dette, enn det brexit de har gjort mot England. Altså, England kommer aldri til å komme i gang med denne brexiten, for de skjønner jo hvor håpløst det er. Da kommer det å bli nye folkeavstemning, og brexit kommer til å bli vedtatt avviklet. For engelskmennene begynner å forstå problemene med brexit. Allerede nå er det noen som begynner å forstå problemene med Donald Trump. Men problemet er at det går ikke an å få gjort noe på 4 år. Jo da, fyren kan døde, så er det vicepresidenten som overtar. Så jeg vet ikke hva han vicepresidenten står for, men la meg håpe at det skjer fortest mulig. Da. Gi Trump hjerteinfarkt, sånn at han bare rett og slett... Ja, helst ikke får tiltrodd en gang, så blir det vicepresidenten. Det kan ikke være så galen vicepresidenten som Trump, det er ikke mulig. Altså, Trump er jo i en klasse for seg, det går ikke an å bli så galen som det. Altså, ikke engang Carl I. Hagen klarer det, selv om han prøver fremdeles. Carl I. Hagen prøvde på Dagsrevyen i går, og fremstår som fullstendig sinnssyk. Men han klarte det ikke helt. Ja, men han er jo gifte 3 ganger, så må han jo like damer, sa Carl I. Hagen. Ikke noe dummest jeg har hørt på lenge. Men på en måte så var det i hvert fall dagens første smil i går det da. Etter å ha sått og sett på elendigheten fra morgen til kveld. Det er mye sånn elendighet. Jeg har fått noe her fra DIFFI. Direktoratet for forvaltning og IKT. Og de vil at jeg skal ha meg enda en e-mailadresse. Altså, hvor mange e-mailadresser skal vi ha? Altså, til de som ikke har opprettet den digitale postkasse enda. De står at de vil gjerne... Kan dere ikke heller sende det i posten, så slipper det å drukne i all spammen. Altså, hvis jeg lager enda en e-mailadresse hos, hva det vil hette, denne leverandørene. Posten, Stigipost eller e-box. Ja. Hvor skal, altså, hvordan holder dere spammen vekk? Jeg vil ikke ha digital kommunisering, jeg vil ha det i... postkassen, for da kan jeg se med en gang det er spam, så går det rett i postkassen, og det er spam, så går det rett i postkassen, og det er spam, så går det rett i postkassen. Og dette her er vel også strengt tatt også spam. Skal prøve å tvinge oss til å ha en statlig e-postadresse. Altså, staten skal kontrollere alt. Skal vi opprette en e-mailadresse for å ha kontroll, at staten skal ha skikkelig kontroll på oss nå? Jeg tror ikke det. Jeg tror jeg blir uten, hva er det de kalte det for? De kalte det ikke for e-mailadresse engang, men det er klart. Er det på nettet, så er det jo e-mail.
De kaller det for digital postkasse. Akkurat det ikke en Outlook er en digital postkasse. En voldsomt rotet digital postkasse. Altså, jeg hater e-mail, jeg bruker ikke e-mail. Kort og godt. Hvis du åpner e-mail-konto om Dagdaravisen, da finner du sikkert 10.000 pressemeldinger fra Arbeiderpartiet. Noen som har lyst til å se det? Ikke jeg. Nei, ikke tale om. Så jeg åpner ikke e-mailadressen til Agderavisen, men Spania nytt. Nei, jeg tror det er like gale der, egentlig. Du vet, hvis du har en offentlig e-mailadresse, så blir det jo bare en sånn en suge-tesik-spam. Og hvis jeg nå skulle få meg en offentlig sånn en digitale det er jo en e-mailadresse det der, og det er der som de skriver om. Hva garantier har jeg da for at jeg ikke bare får masse spam? Og er de ansvarlige for å fjerne spammen, for å hindre at det ikke kommer mer spam? Jeg er rett og slett veldig, veldig sterk motstander av e-mail. Og det har all erfaringen med e-mail lært meg. Dessuten, alle viktige e-mailer, de forsvinner nå i spammen uansett, så du får ikke lest dem. Ja, nå er det 2,5 timer til jeg skal til legekontroll. Det går sikkert bra det. Jeg har faktisk hatt for lågt blodtrykk i det siste. Det er jo litt utrolig. For lågt blodtrykk. Så får jeg se hva legen har å si nå. Jeg får vel ta og ta den daglige dosen med tabletter, sånn at det blir ja, blir sånn som det alltid er da. Men egentlig så er blodtrykket mitt lågt nok nå til at jeg ikke trengte ta tabletter, men da blir det jo feil når jeg skal klage. Nei, det er ikke mange som har opplevd å ha for lågt blodtrykk. Det er ganske spesielt. Så etter det så blir det en tur til advokaten, og så ja, det var fint vær, så man vel klarer å gå i hvert fall 10.000 skritt i ettermiddag. Det har vært 2 dager med dårlig vær, og nå ser ikke bakhagen ut her. Hele Sahara ligger her sammen med, jeg vet ikke helt. Ser ut som noen kaniner som i hvert fall ikke har bodd på hybel. Nei, det er merkelig med Sahara. Altså, hvis det regner her, så blir alt skjede. Så vi vil ikke ha regn. Det gir ubehagelige luft. Altså, det er ingen friske luft av regn. Etterpå så blir det bare klamt og skjede. Så regn, det vil vi ikke ha, men så skal vi ikke få det i dag heller da. Så vi skal vel egentlig langt på vei klare å ha en god dag, men det er klart dette her Trump-greiene, det blir ikke kvitt den følelsen så lett, altså. Stakkars amerikanerne. Det har han i hvert fall begynt å demonstrere mot dette her, da. Det var voldsomt så mange demonstrasjoner over hele statene mot Donald Trump som president. Men det er litt for sent etter at dere har stemt på han. Jeg forstår jo delvis at dere har gjort det også, altså. For det, altså, det å gå og stemme på Clinton. Jeg hadde hatt store problemer med å stemme på Clinton, altså. Jeg mener jo ikke at korrupsjon skal belønnes. Så nei, det er Clinton. Det var altså, hva for verden kunne de ikke hatt Bernie Sanders? Da hadde han vært president nå. Altså, tror dere at han der forretningsmannen der Trump hadde hatt noen ting å stilte opp mot Bernie Sanders? Ikke tale om. Ikke tale om. Det er helt tragisk at Bernie Sanders ikke fikk bli presidentkandidat. Jeg vet ikke om han Gustav har noen syn på det.
Hva synes du om at de ikke satser på Bernie Sanders? Heden skal folk ut. Ja, det var det jeg trodde. Vi er alltid på samme side, meg og deg, Gustav. Ja, skal vi ta en gammel videoblogg? Det er ikke så mye mer å si. Det er mer enn langt nok, dette her, jeg tror. De fleste må vel dø av kjedsommelighet. Jeg vet ikke hva jeg har snakket om engang. 10 minutter har det i hvert fall blitt. Uten mål og mening. Ja. Du er spesielle, du er flinke, du er utholdende som ser på. Ha en riktig god dag. Ja, hei mine venner. Det er faktisk blitt søndag og oppholdsvær. Det regner ikke i dag. Vi starter med å vise brødrene Anda. Nei, det gjør vi ikke. Ja, her lå jeg for brødrene Anda før i tiden. Den store skraphandleren og båthoggeriet. Men nå er det ikke noen spor av det. Nå har det begynt å se riktig fint ut her. Sånn vakkert nytt boligfelt de har bygd. Noen ganger så bygger de det sånn at det passer inn i miljøet, og det har de gjort her. Så her skal utbyggerne ha skrøyd av arbeidet sitt. Jeg tenkte jeg skulle gå helt inn til Stavanger over bybrunnen. Og dette er litt av utsikten på veien. Du ser jo Buøy og vanntårnet midt i bildet på andre siden av Galeivågen der. Ja, så man kom inn til Hundvågskrossen. Hvor det faktisk finnes noen gamle hus også. Ikke så mange, og de skal noe visst fort vekk da. Men her er altså Hundvågskrossen som jeg ikke er så veldig begeistret for utseendet til. Den har fått sånn moderne look. Men det er jo fint her med båthavnen og sånt, så det er jo et kjekt sted, absolutt. Men selve de der glass- og betonghusene de har satt opp, de kan jeg styre min begeistring for. Jeg kan også styre min begeistring for hele menykjeden. De drev jo med som kjøttsvindel for en del år siden de, og det har jeg faktisk ikke klart å tilgi de. Så jeg håper seg langsint når det gjelder folk som jukser med maten. Og de jukste med maten, så jeg har ikke vært innom en menybutikk siden det. Og det må i hvert fall være, ja, det er jo over 10 år siden, 15 år siden kanskje, de holdt på med den matsvindelen sin. Ja, de holder jo på å grave en hele bråte her i Hundvågskrossen også. Det skal jo bli en del av dette svære tunnelanlegget som blant annet skal gå til tau. Kan forstå at de skal ha disse tunnelene, altså det er jo greit nok med ferger, er det ikke det da? Det er jo en del av kystmiljøet det med ferger, undersjøiske tunneller, det er mange som ikke har nerver til å kjøre i de, skal jeg si det. Ja, dette er jo da altså innerst i Galeivågen, det er jo en veldig fin plass. Jeg traff en fyr der som var på jakt etter å fylle diesel, og det er litt løye der. Jeg trodde det var en dieselfylling her. Kanskje det er, men jeg kunne ikke se noe, han kunne ikke se noe. Kanskje det er noe de har fjernet i forbindelse med all dette gravingsarbeidet, som jeg får litt inntrykk av her igjen da. Så det er jo svære greier de holder på med. Lår på hvordan dette veinett egentlig skal bli. Hva hvis ikke før i 2019 det skulle være ferdig, så det er for langt frem. En av de gamle kranene på Rosenberg Verft, det var jo Stavangers store stolthelt, hørte jeg bare si her, inngangspartiet til Rosenberg Verft, som indikeres av denne vaktbua, så er jo aktiviteten mildt sagt veldig begrenset der da. Og hele det området hvor det var Brakkelandsby for arbeiderne er jo helt vekke. Ja, her sto brakkene blant annet. Det er jo ikke ryddet opp skikkelig en gang. De har bare tatt de vekk, så har jeg i hvert fall fått litt utsikt til byen. Nå har jeg kommet ned på Buøy-kaien. Dette er det fergeleie hvor fergen til Stavanger sentrum gikk. Da gikk jo, var det Trippen og Majoren de hette, de to veldig små kjekke fergene. Det var to kjekke ferger, ja. Får ikke oppleve sånt lenger med alle disse bruene.
Er det noen som vet hvorfor dette heter Pyntesundet? Det heter Pyntesundet på grunn av at folk som kom fra Ryfylke og som skulle til Stavanger, de stoppte her for å pynte seg før de kom til byen. Så derfor heter det kort og godt Pyntesundet dette. Det var en litt morsomt navn, synes jeg. Litt utsikt mot Ryfylke. Du vet, når du skal gå over bybruen, så må du liksom velge side. Det er ikke så mange plasser. Det er faktisk bare én plass du kan krysse over. Så du må velge side, og jeg har da valgt siden mot byen og gå på den siden. Tenkte at det får i hvert fall de mest interessante bildene. Selv om det er fint inn mot Ryfylke også, altså, så er det jo Stavanger by jeg hadde mest lyst til å ta bilder av her nå. Ja, så vi kom til Engøy og Engøyholmen og Engøyholmen kystkultursenter, er det vel det heter. Jeg vet ikke om det så vel delvis nedlagt ut, i hvert fall var skiltet grodd sånn igjen at jeg kunne ikke lese det. Men her var det jo meningen å bygge en trebåd, en, ja, om det var ment å bli en seilbåd, det vet jeg egentlig ikke da, men det ligger i hvert fall litt kystkultur her ennå. Hvis du ser midt i bildet da, så kan du se brandbåten Nøkk. Den skal nå få zoomt innpå og få tatt et nærmere bilde av den. Det er jo Stavangers store stolthet. Den har jo reddet mange storbrand i Stavanger når pøser på sjøvatten ifra, med sine svære vannkanoner. Og så ble den jo også brukt på, som fontene med festlige anledninger. Det gjør de hvis ikke lenger. Jeg synes det er litt idiotisk å ikke bruke den, til i hvert fall til fontene. For den er jo det er litt av et syn når den ligger der og spruter vatten opp i luften. Men jeg har jo lagt ut videoer av det også da. Den eldste er faktisk fra 1957. Bare søk etter Stavanger 1957, så kan du se brandbåten Nøkk i aksjon som fontene. Det var veldig skiftende vær. Det var mye skyer og mye sol. En litt kraftig vind. Så det var jo mye vindsus på disse opptagene. Det skjemmer litt ut. Hadde jeg hatt veldig gode tid, så kunne jeg jo så det ned, og så det meg ned og redigert lydsporet litt bedre. Men alt tar tid, så jeg kan ikke gjøre for mye ut av det. Så for å beklage denne vindsusen. Her på Sølyst var det jo en flotte badestrand, det vil si det er vel i og for seg fremdeles en flotte badestrand som har blitt, den har bare blitt veldig redusert i størrelse. Det var jo mye kjekkere før de bygde broen, da gikk det jo egen ferie. Men vet du, å bade på Sølyst, det vet jeg ikke helt om jeg har lyst til når du ser dette skiltet. Jeg har dykt der, og jeg forstår jo hva de mener, det ser helt det ser ikke bra ut. Noe må gjøres, men de har vist begynt å gjøre noe også. Og spesielt i Sunne Mytler, Grasholmen og fastlandet, der skulle du sett hvordan det så ut. Altså, det er under vatten, vel å merke. Altså, det var sånn at du kunne i hvert fall se rester av hermetikkindustrien, for å si det sånn. Ja, så har vi da kommet til hovedbroen.
Jeg synes at det de har bygget ut på Grasholmen her, det er ikke noe særlig fint. Jeg liker ikke det hele tatt. Altså, før var Grasholmen for alle. Det var en plass du kunne dra og ha det kjekt på. Og nå er det bygget ut med tett med huser. Hvis du har problemer med båten, så tar du turen til det bygget som akkurat er i ferd med å forsvinne ut av høyre hjørne der. Det er Hans som driver det. Det er Shipshape. Det er kvalitetsarbeidet du får utført der hos Shipshape. Så bare ta turen til Sølyst hvis du trenger service eller ombygging av båten eller hva som helst med båt. Spør Hans først. Han er flink. Jeg har flere bilder av denne bebyggelsen på Grasholmen. Jeg synes rett og slett ikke noe om det, altså. Jeg gjør ikke det. Altså, dette er noe av det jeg virkelig misliker. Det er også det de har gjort med Amokoparken. Altså, Amokoparken, det var jo en sånn perle hvor folk kunne komme seg ned til sjøen og sitte på benker og nyte livet med, se på båtene og... Ja, nei. Og det ble lovt at det skulle vare for evig, men... Det gjorde jo ikke det da. Stavanger politikere er ikke til å stole på. Plutselig så finner de ut at de skal ødelegge alt og så sette opp dette her. Altså hele badedamsområdet er jo helt ødelagt. Badedammen var virkelig en perle før i tiden, og nå er det bare et hål. Lite hål. Rett og slett ingen vits i å ta en tur til badedammen. Du blir bare irritert. Det blir sånn som det ser ut nå. Før i tiden så var det veldig fint. Dette er altså de bygningene de har satt opp i Amokoparken. Ødelagt og fylt ut hele Amokoparken med dette her. Jeg synes veldig, veldig lite om det. Da må jo ha vært korrupsjonen i bildet for å få til noe sånt. Altså, dette er ikke noe politikerne vedtar helt av seg selv. Det må ha vært korrupsjonen i bildet. Jeg kan ikke forstå noe annet enn det. Nei, det skulle vært revet ned og ført tilbake. Altså, her er badedammen. Dere ser hvor lite det er igjen av badedammen. Det er jo bare en... Det er ikke engang en vits engang, for en vits er morsom. Det er ikke engang en dårlig vits. Det er rett og slett tragisk, det det er. Se her hva de har fulgt i. Altså, dette var Amokoparken i sin tid. Men jeg synes dette er så på trynet gjort av politikerne. Det er å ødelegge Stavanger. Kjerker er det nok av i Stavanger, og det er jo mange som tror på den slags form for overtro. Det er jo alt for mange kjerker og bedehus i Stavanger. Jeg har jo vist bedehusen i Stavanger tidligere, så jeg tror ikke jeg tar med det i dag. Dette er Pedersgaten, som sagt tidligere var en fin brostensgade, men nå er et sånn lappverk av litt asfalt og litt brostein, og nei, det er ikke noe bra greier, det er ikke det. Ikke at brostein er så veldig kjekt å kjøre på, men vi har jo en syklist, Kristoff i Stavanger. Og han må jo få lov å trene seg opp til å gjøre de helt store tingene. Som for eksempel å vinne tur, vinne Paris-Roubaix. Det hadde jo vært veldig kjekt hvis han kunne gjort det. Over tunnelåpningen her så sto logoen til Skjelvene, og det er altså denne dampveivalsen, altså det er noe feil der, det må sjekkes opp. Altså, har de erstattet den originale dampveivalsen med noe sånt annet? Det kan de vel ikke ha gjort. Her er flere av de rustne mennene. Ja, jeg hadde det på tunga hva han hette. Cromwell, eller, nei, jeg husker det ikke. Nei, dere får google rett og slett. Jeg føler ikke at jeg har lyst til å legge ned veldig mye arbeid i disse videoene som ingen ser, for å si det sånn. Jeg lager det helste for meg selv. Nei, Pedersgata igjen. Jeg sto nettopp og filmet på den broen, motsatt vei. Vi må se ned mot Amoco-bygget, som nå, hva var det sto? Repsol holder i hvert fall til der nå. Amoco gjør det jo ikke da. Det er jo det som er litt av problemet, tenker jeg. Hadde Amoco vært der ennå, så hadde det vel vært umulig å få rasert parken deres.
Her er dette her en forvokste hotellet der så Øgreilo. Altså bygningene i og for seg er det ikke noe galt med. De er fint tegnet og de er litt spennende sånt, men tenk hvis de hadde vært rødmalte, og tenk hvis de hadde vært litt mindre, sånn at de ikke fulgte ut hele parkeringsplassen til Øgre. Stakkars folk som har fått dette rett foran seg nå. Altså, før hadde de et fint miljø, kunne se sjøen, og nå ser de rett i denne grå veggen. Så, nei, jeg synes ikke så voldsomt mye om dette, altså. Spesielt er det fargene jeg reagerer på. Ja, så begynner vi nærmest moskéen i Stavanger. Det er jo litt trist at vi skal ha en moské i Stavanger. Det er trist at vi har kjerker, det er trist at vi har bedehus, det er trist at vi har overtro. Men vi har i hvert fall denne fine gatekunsten i Stavanger. Det skal jo snart bli en festival ut av dette her, så vidt jeg har forstått. Ja, her er moskéen i Stavanger. Det er der de holder på å tilby, ber han der en pedofile Mohammed. Fine biler har de i hvert fall, så de kjører taxi med. Så skal ikke si at jeg ikke hadde lyst på en sånn enda. Jeg må si at jeg har veldig lyst på en sånn. Men jeg har ikke lyst på denne overtroen. Ikke på noen form for overtro. Ikke ufoer, ingenting, ikke healing, ikke Nostradamus. Ikke tro på overtro, det er bare misbruk av tid og energi. Ja, se her er det jo også dekorert veggen der så torskoeren lå, der så brannen var. Det er veldig mange av de sånne fine, store veggmaleriene i Stavanger. Det synes jeg livet er veldig opp. Det er et stort pluss. Ja, de derne rustende mennene også er et stort pluss. Arne Sørli var ikke helt enig med meg i det, men Arne Sørli, jeg liker din kunst også, så det er ikke sånn at det... Ja, det er bra, begge deler. Nær moskéen så finner du også djevelens sted. Det er jo bra at de prøver å få til litt balanse her. Det er ganske nær moskéen. Så to jævlige steder rett med siden av hverandre, om man kan se det sånn. Ja, nå begynner jeg å nærme meg piren. Den skal jo selvfølgelig redigeres og lastes opp, og der er piren ganske bra. Når de er ferdige med disse tunnelene de graver, så vil hele dette her hurtigbåtsanlegget, det vil vel bare opphøre å eksistere. Jeg vet ikke hva de har tenkt. Det kan jo ikke gå både ferger og sånne bompengebro. Her er Videokorner, det er ganske spesielt. Tenk at Videokorner har åpent enda. Ja, Butt har jo sagt at han skal legge ned butikken. Jeg trodde allerede han var nedlagt, men Videokorner holder fremdeles ut, så det er en plass i hele verden hvor du fremdeles kan få leide videoer, fysiske videoer. Nei, her er vi fremme på papiren, så nå skal jeg redigere. Ha en riktig, riktig fortsatt god søndag alle sammen. If you don't have any art, you're pretty much lost. Den skal fullt ut.